Hellstrøm rydder opp i åndeverdenen. Trekker, du har glemt å lukke vinduet. Men også, ja. Så er det vel, er det Haugesund? Haugesund, vet du, det er så grisete dialekt, synes jeg. Det er livsfarlig å dra og gjøre parodi, for dette er en veldig populær komiker. Faen! Hei alle sammen, og velkommen til Parodiduellen. Dette programmet der jeg, Hasse, sitter med folk som driver parodier, og så gjør vi rett og slett parodier. Det er ikke verre enn det. Og i dag har jeg med meg Halvor Johansson. Velkommen skal du være. Takk. Takk skal du ha. Folk kjenner jo kanskje deg best som stand-up-komiker. Det har du vært i mange, mange år. Jeg tror jeg har 10-årsjubileum nå, Oi. Faktisk. Men det kanskje ikke alle visste er at du også har vært litt innom parodier på din reise. Og vært innom det, ja. Vært innom det. Men når var første gangen du liksom prøvde deg på en parodi og tenkte liksom, ja, dette høres ut som den personen? Ja. Helt i starten, da jeg begynte med stand-up, så hadde jeg en parodi inne i en tekst. Det var da Alex Rosén hadde premiere på sånn her TV-program, ja. Hvor han reiste jorda rundt for å møte masse interessante nordmenn som drev med og bare bodde i utlandet. Ja. Og da hadde jeg en sånn lang avhandling om at han møtte Muammar Gaddafi. Og så var jeg der. Da hadde jeg en Alex Rosén-parodi inne der. Og det som er slitsomt er at man får utrolig høyt blodtrykk av å gjøre Alex Rosén, for han det er så mye sånn, du må også få blodår i panna og det er jævlig bra! Fy faen, det er jævlig bra! Det er helt rått! Og så kjenner du bare, det gnistrer inn i kjevepartiet og bare, fy faen! Nå jobber jeg jo med Alex Rosén, og han er jo liksom veldig ofte neppo. Ja, hvordan er det neppo, Alex Rosén da? Hvordan snakker han da? Du, han virker jo nesten deppa. Man lurer på, går det bra med deg da, Alex? Men det er jo aller gøyest når han er gira. Han er, Alex, det er jævlig fett å være her! På bleik med Aune! Det er jævlig bra! Og det morsomste er jo, det er jo drita kjedelig å parodere Hellstrøm, selv om det er det eneste jeg har med i det siste showet. Mitt er jo sånn, alle har gjort Hellstrøm. Men det morsomste med Hellstrøm er jo puttet han inn i andre roller. Ja! Når han ikke er kokk. Det synes jeg er det gøyeste med Hellstrøm, er hvis du får lov... at han sier noe som ikke har med mat å gjøre, ja. Synes jeg er veldig gøy sånn... Ja, da var det billettkontroll. Å få han til å gjøre sånne ting. Eller bare jobbe i sånne helt trivielle yrker. Ja. Sånn, det er en pakning som må skiftes. Han passer jo ikke inn i noe annet. Han kan kun drive med mat. Ja. Ikke liksom rørlegging, det går ikke. I showet mitt så har jeg en hel sånn greie hvor han han jobber i åndenes makt. Så Hellstrøm rydder opp i åndeverdenen. Ja. Trekker, du har glemt å lukke vinduet. Det er ikke noe åndelig aktivitet her. Han går rundt i huset og er sur på Lille Bendris. Det er det som er morsomt. Jeg skal putte han inn i alle mulige settinger. Det er kjempegøy. Åh, det er deilig altså. Har du vært innom andre? Jeg, ikke som jeg har brukt på scenen. Men jeg koser meg. Det er nesten sånn at jeg koser meg med det alene. Ja. Og gjerne kollegaer. Ja. Det er det man gjør da, stand-up-komikere. Når vi har lydsjekk og sånn, så koser vi oss med å parodere hverandre. Du tar lydsjekken som Are Kalve eller Said Ali, ikke sant? Altså, det er morsommere det. Ja. Kan du en av de to? Jeg lærte litt av Jon Niklas Rønning, fordi han sa at Said Ali sier ikke P, han sier B. Så Said Ali, hyggelig å være her, jeg er pakistaner. Han er pakistaner. Pakistaner, ja. Jeg bor i Horten, men jeg vet ikke hvorfor. Jeg vokste opp på Torshov, sammen med en polakk, og vi pleide å plukke jordbær. Og når jordbær-sesongen kom, så forsvant polakken, og jeg sto igjen. Veldig kort. Ja, kort. Du trenger ikke å snakke så lange setninger. Nei, du reiser jo veldig mye rundt hele Norge og har shows. Hvordan er det på liksom, dialekter? Ja, det har jeg gjort veldig mye av. Ja. Og jeg kan noen av de, men så glipper det enkelt. Sånn, jeg har noen høl. Det begynner i Finnmark. Ja. Finnmark er litt sånn stressa måte å prate på. De har litt sånn, nesten litt dårlig tid. Og det er rart, for det er jo... 30 mil til Nabot, og så kommer du ned til Tromsø, og da er det, sånn, da er det mye mer rolig. Det er sånn, Jørn Hol har en drøm om å komme igjen. Det er mye mer rolig. Og så blir det aggressivt igjen når du kommer ned til Bodø, sant? Da har du lyst til å slå deg rett i trynet. Altså, da blir det aggressivt. Den deiligste nordnorske dialekten er jo ikke i Tromsø, men indre Troms. Okay.
i sånn Bardufoss og Setermoen og sånne steder hvor det har vært sånn militærleire og sånn. Så de har en sånn helt særegen dialekt som ikke er en dialekt, det er en sånn blanding, sånn forsvarsdialekt. Og det er jo egentlig ingen som prater sånn som det her, men der oppe gjør de det. Og så kommer det en sånn dialekthøl, hvor da du har sånn som Brønnøysund. For de vet ikke om de er nordlending eller trøndere, så de har en sånn blanding og litt forvirret. Og det var forskjell på Nord-Trøndelag, og dette er, jeg må bare si det sånn rett i kamera før jeg fortsetter, dette er ikke helt riktig, før hele kommentarfeltet er sånn, du klarer ikke dette! Jeg vet det, dette er sånn jeg oppfatter ja. Trøndra, og Nord-Trøndra, og så har du sånn fin Trøndra inni Trondheim, og, ja. Og by oss noe som det er litt forskjell på, platt litt sånn penere, men Trønder. Ok, så da har vi vært i Trøndelag, reisen fortsetter nedover, sørover. Ja, da tror jeg du må ned til Molde, og Romsdalen og sånn. Jeg klarer ikke den der Kristiansund, sliter jeg litt med, sånn Nordmøre. Ja. Men jeg føler at jeg har den der Moldenseren. I hvert fall når jeg ikke er opppisset, og ikke sint, sånn Linnea Myhre sint, for det jeg klarer jeg ikke. Og så er det jo veldig kort vei ned til Ålesund, sånn. Ja, Sundmøre er også. Og det er litt sånn Trønder, det kan du gjøre. Du kan gjøre det veldig nasal, sånn Ålesund midt i byen. Men det er jo ikke sånn. De prater den deiligste dialekten. Oi, ok. Eller deiligste. Jeg sier deiligste, men det er fordi jeg angrer at jeg har sagt så mye stygt om dem. Men det er jo fra oppi mellom Gudbrandsdalen, og Vågå, Lom og Arne Brimi, som lager sjalottlauk og koker til mat til Arne Hjeltnes. Og det er trikset når du skal snakke Gudbrandsdalen, er jo tonefallet. Altså, tonefall. Ja, tonefall. De sier jo ikke bademall, de sier jo badeball. Åh, de legger trykket på dansen. Ja, ja, veldig rart trykk, sånn ja. Motorsykkel. Kjemperart å si. Mange dialekter er at vi overdriver for mye, sånn som Davy Vatne. Ja. Er jo ikke, han snakker jo ikke bergensk, sånn som bergenser prater. Det er jo Davy Vatne. Du er jo Erna Solberg. Er jo helt, helt annerledes. For hun er veldig sånn bergenser. Hun sier ikke jeg og meg, hun sier jeg og meg og deg. Så det er sånn fin bergenser. Ja, YOLO på hytten. YOLO. Man får så mye kjeft av bergenser hvis man gjør det feil. Ja, ja, ja. Og da er det sikkert allerede 10 kommentarer fra Ålesund i kommentarfeltet. Bare sånn, synes ikke helt du klarer det. Ja, vi er allerede i gang. Men også, så er det vel, er det Haugesund? Haugesund, Kjærmøy. Haugesund, vet du, det er så grisete dialekt, synes jeg. Jeg synes det er sånn, alt de sier kan bli sånn seksuelt. Jeg synes det blir sånn, jeg skal tjafse på tafsen din. Nå skal du passe deg, skal jeg komme og tjafse på deg. Alt blir så grisete. Og så, hva er neste stopp? Jeg er dårlig på kartet, men... Stavanger. Ja, Stavanger. Ja, eneste stedet de sier om, begynner setningen med om. Om du har sitt bil. Jeg er ikke så glad i den dialekten, jeg må si det. Ja, men det er lov å si. Synes den er skarp. Den er veldig skarp. Skarp. Det blir liksom ikke koselig før du kommer ned til Sørlandet. Ja. Det er da det er koselig. Og du kan dra og se på Abekatten, Julius og... Han maler bilder og abestrek og Henning Olsen og faen av seg. Jeg blir så utrolig harri. Og det er så dårlig gjort, for jeg er fra Drammen, så jeg skal egentlig være mer harri enn det Østfold er med faentur i. Kjøre over grensa med å hente noen flesk og syltetøy og byvåpen i Fredrikstad er jo bare sånn slev med taco-kjøtt på en sjukemelding. Altså det er, vi gir faen og bare teller ned på brygget og koser vårt. Neiler ikke den, men... Og jo da. Og jeg vil faktisk, apropos Neile, jeg vil at dere i kommentarfeltet skal rate hva var den beste dialekten, hva var den verste. Og, ja, viktig det. Viktig, ja, det viktigste. Ja, vi skal få til å koke i kommentarfeltet. Da har vi kommet til det mest nervepirrende segmentet vi har, som nemlig da er hjemmeleksa. Og her har vi rett og slett bare gitt hverandre en parodi vi skal lære oss, som ikke vi kunne fra før av. Og du ville at jeg skulle gjøre Aune Sand. Jeg vet ikke hvorfor du ville det, men du var veldig, veldig glad på det. Han er en nydelig type. En nydelig type! Kan ikke unngå å bli glad igjen. Nei, og han har jo vært på tur med Alex Rosén, så det er jo en slags fin bro der. Jeg setter meg oppå en kvinne for å utforske hennes groper. Hun ser nedover kroppen min for å finne mitt kjønnsorgan. Hun tar tak i det som om det var en stolpe formet som en penis. Hun begynner å dra den kjappere og kjappere for å se om jeg kan komme til endestasjonen, som da må selvfølgelig være at jeg har orgasme.
Det blir jo grovere. Det grovere enn det han egentlig gjør. Ja. Det renner, og jeg... Det er noe der, jeg synes den der, han er jo overdådig, ja. Og det er litt sånn, jeg vet ikke om du har sett på det programmet vi snakket om da han er på Bleik med Alex Rosén, ja, ja. Så er det jo liksom, han blir jo kåt av alt, altså han kommer jo inn, og da spør Alex han, hva syns du om dette huset, Aune? Og så kommer han inn bare sånn, det første jeg tenker på når jeg kommer inn her er bryster, store, deilige bryster. Og da er han inne i et kott, altså det, han er bare ja. Så... Nå er det din tur, hjemmeleksen min til deg er slett Joakim Jønsson, kommentator, kommenterer jo Eliteserien og diverse greier. Det morsomste, synes jeg, er måten han gjør sitt ypperste for å uttale norske navn, ja. Fordi det får han ikke helt til. Han tror han snakker norsk, ja. Og det er fryktelig irriterende. Ja. Det er selvfølgelig Erik Botheim, og det er så tørt nede i Sarpsborg 08. Du måtte bytte navn til Sarpsborg 00. Og nå får du med en i sekken. Så det er veldig sånn krevende norsk. Ja. Men det er de norske navnene, sånn Aron Dønnum, Jonathan Parro, Viljar Myra. Joakim tror han prater norsk, men vi andre hører jo, det her er ikke norsk i det hele tatt. Da har vi kommet til indrefileten. Ja, det stemmer. Vi skal til selve parodiduellen. Her har vi fått en bunke med kort. Her står det noen navn. Vi vet ikke hva det står her. Så skal vi gjette hvem den andre paroderer. Vil du eller vil jeg begynne? Ja, nå kan jeg begynne, siden du tok hjemmeleksa først. Mange takk. Ja. Yeah, right, yeah. I'm just gonna shove this firework up my ass. Steve-O! Ja, det er Steve-O! Den er ikke dum! Var det, ja, altså, jeg har ikke hørt stemmen hans på 20 år, men ikke det er... Ja. Ok, dette er livsfarlig, livsfarlig å gjøre, men jeg må gjøre det. Ja, du ser hva jeg driver med, ikke sant? Du skjønner hva jeg driver med. Altså, jeg har venner som kommer bort til meg og sier, hva faen driver du med, liksom? Og jeg bare, få deg vekk, liksom. Jeg har bare å gunne på. Og dette er, faen, det er livsfarlig å dra og gjøre på din, for dette er en veldig populær komiker. Faen! Oh, ja, det er Ola Halvorsen. Ja, det er Ola Halvorsen. Ah! Ja. Den var ganske god, jeg likte det. Ja, og det er jo en fyr som ikke liker å være på hytter. Han vil jo være i byen med en kopp kaffe og kose seg der, men ikke ute i naturen. Jeg har skrevet masse bøker, jeg har hatt kosserier på Hallo i uken. Jeg har vært på NRK P1, P2 og P3. Ja. Først fort, så sagt det. Det er Are Kalve. Det er veldig bra. Det er riktig, riktig. Jeg står her utenfor Cannes, og nå skal vi i dag endelig få se Quentin Tarantinos første film på over 17 år. Jeg har passet på å gre håret, og nå skal vi altså inn i selveste hovedsalen. Den visste jeg ikke at jeg hadde. Den var jo helt nydelig. Åh, ja, det er jo altså... Og bare seerne våre var 90 år, så hadde dette vært gull. Ja, ja, ja. Ja. Altså, her, rett inn på Wikipedia og finne ut hvem det der var, for det var helt gull. Paul Bang Hansen søkte opp. 34 mil nordover, 8 sekundmeter øst, der bor en gammel sykkelreparatør, sammen med ei kråke. Jeg tror det er ikke kråke. Ei skjære og et overhøvla pinnsvin. Jeg har død i mange år, og går igjen på Edderkoppen Teater. Ja, det er Leif Juster, og han, det var jo hans catchphrase, var, jeg har vært død i mange år. Han sa jo alltid det. Oi, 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 vi var gjennom hele bunken, altså, du skal være fornøyd nå. Jeg føler meg ikke fornøyd. Man er aldri fornøyd. Man skal alltid prøve å bli bedre. Man skal alltid prøve å bli bedre, men tusen takk for at du var med i dag. Du, takk for at jeg fikk være. Bare hyggelig. Dere hjemme kan trykke på subscribe, dere kan kommentere, dere kan trykke på like-knappen og alle tingene. Kom med forslag til hvem vi kan ha som gjester, forslag til parodier, og ikke minst vil vi jo at alle dere fra hele Norge kan fortelle hvilke dialekter var best. Ikke si hvem som var verst. Nei, ikke gjør det. Ikke gjør det. Ikke skriv hvem som var verst. Ikke gjør det. Og så ses vi neste gang.